personlig hevur tað nógv at siga fyri meg at lesa. Eg havi haft bøkur í mín lívi síðan eg var pikk lítil. Altså, tað er tað sum eg minnist pappa mín aftur á. Tað er tað vit hatti eg seg lötnar um kvöldan er at lesa sövur. Tað var også nokk danska bøkur ta, Disney bøkur han var læst Julia og omsette og fortalte og tog halt í eisini at tað lesa tók eg vimmar eisini í arbeiði sum hjálpar folk, tað brúkti eisini kvær. Så tar jeg fra å lese til nonsfrøying, så har jeg eisende det i større av dette tannparsten, og så selv om jeg blir utlært. Jeg heter Krista Kvannastein, jeg er nonsfrøyinger i Nyesa Stoven som heter Indestova. Bøker å lese for bøttene er alltid livet min hjerte nær, og gjør jeg nekve av det å gjøre til arbeidet. Vi har valgt å ha bøkene midt i stovene, og har nekve bøker fremme i scenen, og vi har skiftet ut jaunene. Ein særlig måte jeg gjør en søvelivende til vi søver koffers noen. Og til det er at alltid kan man bruke loter, altså bruke spjallet gjør, eller leketøy som viser hva søven handler om. Men eisen er at man tar mynter ur søvene, og man kan hente det ut, laminere det, bøttene kunne halte ut det, kunne være en større figurer i søvene. Og så eisen er det her at jeg hjelper til å fortelle søvene. Mun til fyrir betur ég kan geta til því. Það kunna vera einstæk setningar eller einstæk orð, það kunna vera ljóð. Það læra sig að arbeida saman og gjennar sjöfu, arbeida saman við vaksna, arbeida saman við bönnum og að einstæk að dúa að seta orð saman. Heitir? Vei heita. Og kom per inn hornroppen. Vi eier nok snakva bøker av stånden. Og så vi eisen limer i bøkaklubben. Og det er aldri ordentlig deilig. Her får vi alle de nødjas og bøkene. Og det er eisen bøker som kommer ut til imiske aldersbølger. Og så bruker vi eisen bøkasavne. Bøkasavne alltid er en gøver stånder at heva. At vi kommer her på en, og så det en stoner agentje som kjøper fire, eller en stov agentje som kjøper fire, en tiltakje for henne og vannet gjerne. Altså, selv om så vi at jeg hjelper ordentlig vel på at arbeide vi i boken og arbeide vi i søvån. Og den ene dagen, så det bare som akkurat begynner, og han realiserer øynene med røyhet, vi gulver noen og alt det og så til mammaen etter honom. Så hör hon han säga vaje med över. Så säger hon, alltså jag har kört han sagt vaje med över förr. Vi läser söver och fortäljer söver om att så det inte töker och så såna åren kommer att sitta. Det lär att faxa att passa att lära om liv faktiskt jobben bök. Jag följer att jag har jag också en mata som ger att ha fänga bötterna. Så skrubba vi tar alla så vi rör alltså gott. Men om vi gör det så är det övrigt än om vi gör det. Men det viktigaste i ödlens ner är att vi gör det. Det är alltid inte att jag inte får till det. Jag har alltid skapat på mig. Alltså. Ända från Mårlöv vi är alltså att vi är i sank och så. Så vi rör alltså gott.